Ja, nur am Dienstag. Dienstag, der 4. Februar. Nå er vi i gang med å forstalle her. Forstalle dekket. To bussinger. Så driver forstalle her. Det er en utenfor Bordalen, Gjelle. Han husker ikke navnet. Så vi skal forstalle helt ut der og støype alt dette i en støype, 200 kvadrat. Så det er jo litt arbeid her med forstalling og jernbitting. Der oppe i Gullfjordingsvegen er det vi får med bolteboring. Ja, det kom et godt stykke, men det var ikke så mye å ta bilder i dag. Det var kommet ned en hel masse hjem. Med sporet som skal flytte.